kanskje ikke hvorfor jeg blir så sykt lys. Nei, mer. Det er fordi det er tan. Nei, det er fordi jeg har kjøpt alt for mørkt solbriller. Fordi jeg gjør ikke sånn. Jeg tar bare bronzing og gjør helt her inne. Det er et dyr her inne, ja. Ja vel, ja. Get the fuck out! Get out! Where is it? Where are you? There you are. Hallo, folkens! Nå så står jeg her med selveste... Ellen. Wow, ok. Jeg står her med Ellen. Hvordan har du det i dag? Jeg har det bra. Jeg har godteri i munnen. Men... Ja, ja. Jeg har det også ganske bra. Fortsett at dette ser ut som øynebrynene mine er på vei ut fra hodet ditt, så er det egentlig veldig fint sånn ellers. Nå så står jeg her med Ellen fordi at hun skrev til meg for ikke så lenge siden og lurte på om jeg ville være med å lage en godteri-tester-video fra Tyskland. Og jeg bare, ja, dritkult. Ja, vi lager en video til min kanal og en til din. Og jeg bare, får jeg godteri liksom? Ben sier nei til det, ikke jeg i hvert fall. Så da, nå har vi fem ting her. Men vi har også testet fem godterier hos henne, så dere må gå og sjekke ut den videoen. Det er vel del 1, tror jeg, noe sånt. Ja, det blir vel det. Nei, det er noe. Og da har vi fem forskjellige ting her, så jeg lurer på om vi bare kjører i gang. Yay! Skal vi starte med de... så jogger! Jogger gums! Mitt 20... Nei, mitt 20% Raubensjoka. Jeg tror det betyr at det er 20% mindre sukker. Jogger, jogger. Det var gøy å si det. Jeg vil ha en veldig... Så sykt. Hva slags sko er dette? Sneakers? 3, 2, 1, hopp. Au. Au. Ikke mob. Au. This was so good. De var faktisk veldig gode. Ja, men jeg er så glad i, hva heter det for noe sånn... Gummigodtri? Gummi er bra! Det er sykt godt! Use it! Use condoms! Men vi må ha noen rating da. Skal vi ha joggersko da? Jeg gir den 4 av 5 joggersko. 4 av 5. Joggersko? Gosh. Joggersko? Joggersko? Ja. Oh my gosh, sjokolade med bringebær. Vi drev å snakke om Lindt-merket, om det faktisk er et tysk merke. Litt usikker om det er det eller sveits. Sveitsisk? Hvordan sier man det ordet? Sveitsisk? Sveitsisk, jeg tror det er sveitsisk. Det var veldig slitsomt å si sveitsisk, men jeg tror det er det. Nice to sweet you. Pink explosion. Yeah. I'm fucking ready to try this. Hold den så litt nice ut da. Åh, ok, så hold. Oh my god. Det er ikke sånn at jeg pleier vanligvis å like det som sjokolade blandet med noe annet, men åh, den her var så god. Så var det litt sånn syrlig smak i den, med tanke på bringebær og sånn, og så... Hva synes du? Jeg er ikke så veldig stor fan av sånne fillene egentlig. Nei, egentlig gøy, men jeg synes den var veldig god. Ja. Men da vet vi at vi gikk gjennom den i hvert fall, så det er greit. Jeg synes den kanskje kunne blitt litt kvalmende. Ja. Jeg gir den 4 av 5 joggersko hvertfall. Jeg gir den 3 av 5. Joggersko. Neste ting. Raffaello. Samarfaya. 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 Instead right here, Samarfaya. Ja, men det blir bra. Hva er det her for noe egentlig? Det, jeg vet ikke. Det er Raffaello. Samarfaya. Det er kokos. Åh, det er så, oh my god, så søte. Ser ut som snøballer. Oh my god, this is so sweet. Åh, det lukter kokos. This is really Samarfaya. Ja, Samarfaya. Oi. Det drysser. For fokusert på den. Come on. Du må gjøre sånn blogger-edition. Look how cute! Awww. Ok, er du klar? 1, 2. Skal du ta hele? Nei! Oi, det bare... Det var sykt vanskelig å spise den. Den var god da! Oh my god. Yes. Den var så tørr. Nei, den var god! Is it summer for you? Do you feel summer now? Summer for me. Do you feel summer coming? Yes, yes, very indeed, yes. Jeg gir den 2, ja. Joggersko. Jeg synes ikke det var noe spesielt. Jeg synes noe, jeg gir den 4 joggersko, ja. 4? Jo. Du sa det feil, det er joggersko. Vingummi! Yes. And this is frutengummi. Bunteblutten. Vegan! It's bunteblutten. Men vegan, det er kult. Det er nice. Hon gelatine. Uten gelatin. Ja. For det er mange som er sånn, jeg er veganer, så jeg spiser Haribo. Nei, da er du ikke veganer, fordi det er gelatin i Haribo, og gelatin, det er bein. Om jeg ikke forstod det feil. Yeah. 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 Then you're not vegan, girl. You're lying. You're lying. That's why you're lying. That's not summer. Fucking lying. Lykke så godt. Jeg har hørt at vegansk godteri er sykt digg. 1, 2, 1.
Oj, shit, det var en märk att tycka var gelatin i den här då. Får se det sån. Oj, what? Vad heter det för nå? Vanlig gummigodteri då. Är sån att det är sån tyggmotstånd, men det här är liksom rätt igenom. Det var väldigt oväntat, men det smakade gott då. Det smakade gott, men inte så mycket. Men det smakade gott. Mm. Inte bluten. Inte bluten. Jag vill en tre jogger ja. Sko. Ikke jogger, jogger. Jogger, sko. Jogger, sko. Jeg gir den også tre. Den var veldig god da. Og bra med vegansk godteri. Fortsett med det. Siste mann, det Ragusa Bland. Jeg håper dette karamell, for jeg er veldig glad for... Åh! Nøtter? Og karamell? Jo, det står jo her. Karamellitse. Vi skal få æren av å åpne. Ta-da! Shit, de var svære da. What is this? Det lukter ikke karamell. Det er bare skuffelse. Det lukter ikke karamell. Det ser ut som mygg. Jo, se på siden. Mm, I know. Ok, er du klar? 3, 2, 1. Mm. Smakte mye bedre enn den så ut i hvert fall. Ja. Jeg synes den var ganske grei egentlig, men den var ikke sånn wow. Jeg synes den var helt ok, ja. At hvis jeg har den i hylla liksom, så kan jeg spise den. Men jeg føler Norge er best på godteri. Det er det. Det var videoen. Jeg håper virkelig dere likte den. Husk å sjekke ut Ellens kanal. Den ligger i infoboksen. Videoen hennes ligger også der. Så burde dere sjekke ut del 1 av denne lille serietingen her, eller hva det er for noe. Yeah. Håper dere likte videoen. Hvis dere husker, legge den tommel opp, og så snakkes vi i neste video. Ha det! Bye! Bye! Bye!